Spiller. Ja. Da, ja. Da ønsker vi velkommen til sesongens siste møte i Kulturutvalget, i hvert fall ordinære møte. Jeg håper det blir det siste. Og da er til stede jeg, Stein Julheim, KrF. David Fredriksen, KrF, har forfall. Og i hans sted så møter Astrid Willmann fra Høyre. Astrid? Hei, ja, det stemmer. Med, ja. Ja, fint. Så har vi Hanne Bilorensen, Høyre. Ja. Erik André Albrecht, FRP. Ja. Siri Hoff, SV. Ja. Og Jon Selås har forfølgende permisjon, kanskje. Og Irene Gjerstad møter i hans sted for Arbeiderpartiet. Ja. Og Malene Imref, MDG. Ja. Det var politikerne. Og så har vi Kari Lobsaker, en av stedet for kultur, med oss. Og vi har Petter Tollnes, kommunalsjef for kultur og litt til. Hallo, Petter. Og så har vi da økonomimannen vår, Jon Eikelund, som skal slippe til om litt og forholdsvis tidlig på sakslista, hvis det er greit for dere andre. Da går han glipp av en hyggelig behandling etterpå, men sånn får det være. Han får følge oss på nett. Da refererer jeg ikke sakslista nå, men den er jo, vi har 4-5 ordinære saker og så noe referatsaker og sånn. Og så står det, jeg skal bare ta det før du får ordet, Jon. Det står noen faste poster. Jeg snakket med Karin om det var en overlevning fra sist, for det står økonomisk status, fjerdeheie, sommeraktiviteter. Den økonomiske statusen regner jeg med at du kommer da innom, Jon, i din spesialrapport. Sikkert noe mer å si om det? Ja, jeg kommer innom økonomisk status, men ikke økonomisk status for fjerdeheie. Nei, det var en annen sak. Ja. Er det noe mer å si om fjerdeheie, Petter, når vi... For da kan du egentlig si det nå. Ja, hører dere meg? Ja. Ja. Det vi kan si om fjerdeheia, det er at vi forbereder en politisk sak på dette med tanke på videre drift og hvordan det skal foregå fra og med 2023. Det er ingen enkel sak. Vi skal, og kommunen skal ikke bli en driver av en kulturell storstue, men vi må nok på et eller annet vis forsøke å ta et ansvar for fjerdeheia. Så vi forsøker å finne en god løsning, og vi er i dialog med fylkeskommunen og flere aktører for å se hvordan vi skal finne en god og bærekraftig løsning. Så det kommer som en spennende sak for dere om ikke mange måneder. Ok, takk for det. Vi krysser fingrene for at dette går veien. Så er det sommeraktiviteter. Den sto jo forrige gang, men jeg vet ikke om Anita Åbel, om det er noe mer å si om den nå, om det er fylt opp, eller om det er ledige plasser, eller annet du vil. Eller Erik, har du vett om ordet til fjerdeheia? Ja, bare et spørsmål. Men er det nå at det legges opp til at Grimstad overtar eierskap av fjerdeheia? Er det sånn å forstå at det er det vi får en politisk sak på hvordan vi skal forvalte et slikt eierskap, eller jeg har vært litt usikker på hvordan dette skal, holdt på å si, ordnes. Ja, skal jeg svare på det bedre? Ja, vær så god. Kommunestyret valgte jo å tre ut av avtalen med Kilden, og administrasjonen mener at vi på et vis har et ansvar for å finne en eller annen driftsform. Vi mener at vi må ta et eller annet form for rolle for å sørge for at fjerdeheia ikke bare blir lagt ned og igjen blir et steinbrudd. Så derfor er vi i dialog med ulike aktører, og så er det ikke gitt at det er Grimstad kommune som skal stå for dette alene, bare som det er sagt. Nei, var det svar godt nok, Erik? Ja, men da bare bekrefter du at det er ikke snakk om at Grimstad kommune skal overta som eier av tomt og anlegg der oppe.
det skal fortsatt eies av holdt på å si Kilden. Det er både eierskapet bare ønsker oss å få avklart hvem er det som skal sitte og eie anlegget holdt på å si etter at vi har tredd ut av samarbeidet. Eierskapet vil naturligvis ikke forbli i Kilden IKS sitt eie, i og med at Grimstad kommune har valgt å gå ut av fjerdeheia. Så jeg kan ikke bekrefte at Grimstad kommune ikke blir foreslått som eier, for vi kommer til å foreslå vi kommer til å komme med et endelig forslag hvor kommunen vil spille en eller annen rolle også når det gjelder eierskap på fjerdeheia. Ja, jeg tror det blir litt viktig å få en god, tydelig avklaring på det, for det vi har litt å si med på en måte hva som kan være investeringsvilje for fremtiden, så er det veldig greit å ha avklart eierskapet. Ja. Og det kommer da opp i den saken som du skisserer, Petter? Ja, vi har jo en aksjepost som skal løses ut, så her går det sikkert an å få til en avtale, et eller annet vis. Ok, det får vi tro. Da var det spørsmål om sommeraktiviteten, Anita. Er det noe mer å si om de? Ja, vi kan jo si litt om sommerskolen. Den har jo tatt helt av. Det begynner å fylles opp. Vi har noen få plasser igjen. Til nå så har vi 741 deltakere over 4 uker. Så det blir jo kjempegøy. En del barn har ett tilbud, noen barn har 2 tilbud, og flere barn har flere uker. Vi har hatt et veldig godt samarbeid med NAV og kvalifiseringstjenesten for å få inn barn derfra. Så det blir en veldig fin mix av alle typer skolebarn fra Grimstad. I tillegg til det så blir det i regi av oss 2 sånne pop-up arrangementer i sentrum i sommer. Det blir vel under 2 av nattåpen dagen. På den ene så skal Ingrid Vetlesen, operasanger fra Lillesand, synge. Også på den andre skal Tove Helene Nikolaisen, som er danser med base på Torskeholmen, danse. Hun driver med noe som heter Buto, som alle bør google og se, for det er veldig, veldig gøy og veldig spesielt. Ja, kjempegøy og veldig gøy at vi har fått de to til å være med. Også på fredag, førstkommende fredag, nå er det jo, i dag starter jo Kortfilmfestivalen, årets første store festival i Grimstad. Og på fredag så er det utekino i Kirkeheia klokka 10:30. Da vises filmen Ninja Baby. Så der bør jo alle dukke opp. Det er gratis og åpent for alle. Så det er vel egentlig det som vi har i sommer. Så er det jo Grimstad, min by, har jo masse planer og masse gøy. Ja, og det jobbes. Og museet har masse gøy. Så det jobbes godt for at vi skal få en fin kulturell sommer i Grimstad. Ja, det er kjempebra. Bare før du får ordet, Karin. Når er nattåpent og den operasangerinnen, sa du? Eller du sa det kanskje ikke, men... Nei, det sa jeg ikke, for det husker jeg ikke. Nei, ok. Men det er på en av de nattåpentene som Grimstad min by har. Og når det er konserten i fjerde på Kirkeheia, så må du jo bestille billetter gratis, men du må registrere deg, forstår jeg. Ja, men alle må registrere seg på Kulturhus. Ja. Da var det Karin, vær så god. Det er veldig gratis. Nei, altså bare tenkte i forhold til flere ting som skjer i sommer, så er det jo både Skralfestival 6.-7. juli. Ja. Og så har du jo Ibsen Hamsundagene som er 5. og 6. august. Og i tillegg så vil jeg jo, altså jeg vil jo selvfølgelig oppfordre deg til å bruke de mulighetene som finnes da, til å gå på disse arrangementene, og i tillegg bruke Badebåten og Solrik for å støtte opp om de lokale arrangementene og aktivitetene som skjer da. Ja, og nå har Solrik fått 2 master, så jeg her i går, så da blir det enda flottere. Ja, nå har Solrik fått opp den andre master også, så nå, i går gikk det en 2-master ut her. Kjempefint. Nei, men det er fint. Da skal ikke du si noe mer, Karin, det er bare han som henger igjen. Ja. Så da går vi på, hvis ikke er noen flere spørsmål til det, så går vi på tertialrapporten. Jon? Og da kan du jo, det blir sikkert en hovedoversikt, men
konsentrere deg litt mest om, om kultur, hvis, hvis det går greit. Ja, ja vi kan ta, ta det mot slutten. Ja. Da henter jeg opp en PowerPoint. Ja, takk. Da skal jeg hente opp en PowerPoint-presentasjon. Så ser vi... På den. Da skal den fylle skjermen deres. Det er da en rapport som er lik for alle råd og utvalg. Sånn som kommunestyret tidligere har bedt om. Det er økonomisjefen som i utgangspunktet har lagd den, og så har jeg tilpasset den litt grann mot slutten for det du spør om, leder. Ja, det er. Vi skal se på litt først om det en kan kalle koronaøkonomi, så litt videre på totale regnskapstall, status for hele kommunen og forslag til budsjettjusteringer som kommunedirektøren har. Når det gjelder korona og koronaøkonomi, så er det sånn som samme praksis som det har vært tidligere og som det var i fjor. Vi regnskapsfører utgifter på to prosjektnummer. Et generelt nummer som da skal dekke det som går på vikarutgifter, skole, barnehave, sykehjem, etc., innkjøp av smittevernsmateriell og så videre. Alt som kan direkte henføres til det. Så har vi laget et prosjektnummer i tillegg som går på mer selve vaksinasjonen. Altså i praksis så vil det jo være den vaksinasjonsposten oppe på 4. barneskole i stor grad. De to prosjektnumrene hittil i år så har det blitt regnskapsført utgifter for til sammen 9,6 millioner kroner. Hvis vi ser på finansieringen av det, så er det fortsatt sånn at Stortinget bevilger kommunene midler. Der får vi i overkant av 4 millioner hver måned de første 5 månedene i år, til og med mai. Men det skal dekke hele første halvår. Altså det utbetales via rammetilskuddet, så vi får ikke utbetalt noen penger fra staten nå i juni. Det utgjør 22,6 millioner. Utgiftene var jo for de 4 første månedene, men selv om en framskriver de med 2 måneder, så vil det bli igjen noen penger her. Det vil de gjøre. Nå har Stortinget sagt at de pengene de bevilger skal ikke bare gå til de direkte utgiftene, det skal jo dekke inntektstap kommunene måtte ha, sånn at de mer indirekte kostnader og inntektstap. Det sa de jo i fjor. Og de nevnte skatteinngang, lønnsoppgjør, pensjonskostnader og andre tapte inntekter. En kan jo tenke seg for eksempel at parkeringsinntektene i Grimstad sentrum går ned på grunn av færre besøkende og så videre. Så vi må nesten se utover i året om hvor mye mer midler staten eventuelt bevilger og om det oppstår noe inntektstap og skattesvikt, for eksempel noen steder. Men per nå så dekker inntektene utgiftene og i overkant av det. Jon, kan bare spørre, kan vi eventuelt ta spørsmål til foilene etter hvert nedover, så letter du oversikten? Ja, det er helt greit for min del, og bare styr det du. Da gjør vi det, hvis noen har noen kommentarer eller spørsmål. Og det med skattesvikten, det høres ut som det var gode skatteinngang så langt, hvis jeg oppfattet noen signaler riktig. Ja, det er det. Det er god skatteinngang så langt. Men det er fortsatt 8 måneder igjen, så. Ok, da kan du fortsette. Hvis vi går over til
totaløkonomien i kommunen, så har vi trukket fram fem hovedtrekk, eller i hvert fall ting en ønsker å kommentere mer spesielt. Men jeg kan jo først si at totalt sett så har vi et mindre forbruk, et plussresultat etter fire måneder, litt ca. 2 millioner kroner. Og vi venter balanse opp mot budsjett med årets slutt. Sånn som det er nå, kanskje noe bedre. Altså noe bedre enn balanse. Hvis vi ser på de hovedtrekkene eller hovedpunktene, da, de fem som er satt opp her, så, og som også står i tertialrapporten, så ser det ut til at det merforbruket som har ligget ute i sektorene gjennom flere år, kanskje tidligere spesielt i helse- og omsorgssektoren, men også etter hvert i oppvekstsektoren og kulturområdene og kommunen totalt, det er i ferd med å gå ned. Skal ikke si at budsjettene vil holde, at det blir balanse, men merforbruket reduseres. Det ser en ganske tydelig. Når det gjelder de statlige overføringene til koronautgifter, så blir de dekket enn så lenge, det så vi på i stad. Så noen ord om lønnsoppgjør. I fjor så var det jo et veldig lavt lønnsoppgjør. I alle fall vil arbeidstakerne mene det. Rent i praksis så varierte det vel mellom 1400 kroner og 1800 kroner per årsverk. Og det går an å si at Grimstad kommune, i likhet med andre kommuner i fjor, fikk mer overføringer i statsbudsjettet på de frie inntektene enn det som gikk med til å dekke lønnsoppgjøret i fjor. Hvis vi går over til årets lønnsoppgjør, så ser dere jo i media, og der har vært streiker, og KS har inngått en avtale med et lønnsoppgjør på ca. 2,8% med mange fagforeninger. Så gikk jo Unio til streik, og så er vel status nå at det er tvungen lønnsnemnd. Det er vel grunn til å tro at lønnsoppgjøret vil havne kanskje rundt det området som KS har inngått avtale på, rundt 2,8%. At det blir noen gjentagelse av fjoråret, det blir det i hvert fall ikke. Sånn at vi legger opp til noen budsjettendringer, jeg skal vise det etterpå, men med det som ble satt av i budsjettet i desember i fjor, som kommunedirektøren innstilte på, og som kommunestyret vedtok, så er det nå for lite penger til å dekke det KS har inngått avtale om. Så vi legger frem et forslag om å plusse på den posten med ca. 6,5 millioner, for å komme opp i ca. 27 millioner for å dekke årets lønnsoppgjør. Når det gjelder skatteanslaget, så var jeg litt inne på det i stad. Regjeringen har nå i revidert nasjonalbudsjett kommet med noen nye prognoser for året. Kort fortalt så øker det skatteinngangen, anslaget i Grimstad, men inntektsutjevningen for skatt, altså den omfordelingseffekten mellom kommunene i landet, den slår negativt ut for Grimstad. Sånn at nettoen av de to tingene der er et anslag på at Grimstad vil få ca. 15-16 millioner mer i skatt. Og det er lagt inn i budsjettjusteringene. Det er viktig å presisere at det her er anslag fra regjeringen. Det er ikke noen ordning på noen måte som gjør at hvis det her ikke slår til, at staten i etterkant kommer inn og dekker og det som måtte mangle, for å si det sånn. Sånn at kommunene må gjøre sine egne vurderinger rundt det her. Så til slutt litt om pensjonskostnader.
I fjor så hadde vi et kallet overskudd, mer inntekter, mindre utgifter på pensjon, det som var med Premiavik, som det så fint heter, amortisert Premiavik og så videre. Det er et veldig komplisert regnestykke, men i korte trekk så går det jo ut på at pensjonskassene, KLP og SPK, sender kommunene regninger for å dekke opp de pensjonskostnadene de har. Alle pensjonene som går ut til dagens pensjonister for ansatte som har vært ansatt i kommunen, og for å dekke opp det de anslår til å bli de fremtidige pensjonskostnadene, altså nivået. Og det betyr at hvis en har et, for eksempel et veldig lavt lønnsoppgjør, sånn som i fjor, så påvirker det direkte pensjonene, som igjen gjør at kostnadene for kommunene blir lavere. Og det er jo noe av årsaken til at pensjonen gikk i pluss i fjor. Anslaget vårt nå for 2021 er at det blir et lite mer forbruk på den posten på finansområdet på ca. 1,3 millioner. Men det er såpass lite at det kan fort bli balanse også. Så vi får se med de fakturene vi får fra pensjonskassene i tredje kvartal og fjerde kvartal på det. Men at det blir noen gjentagelse av fjoråret med et så stort mindre forbruk som det var da, det er ikke sannsynlig. Og de estimatene her, de er fra medio april. Estimatene fra KLP og SPK, 14. og 15. april er de. Ok, men Jon, før du går, ta tilbake igjen, hvis jeg får kommentarer. Du snakket noe igjen. Det henger igjen litt i dette med oppvekst og kultur og underskudd, og nå må vi snart få skilt det der. Så det, du snakket om tidligere underskudd i oppvekst og kultur, men kulturen har vel stort sett gått i balanse, har sagt nesten i overskudd, dessverre, sånn økonomisk. Så det er fint om vi kan holde de to avskilt. Og det andre var det med årets lønnsoppgjør. Du snakket om at det kanskje må legges inn 6 millioner ekstra, var det så? Og det bekymrer meg ikke. For dette er penger, dette er lønn, som er vel fortjent for de som får den lønna i Grimstad kommune. Så det kunne gjerne vært 10 millioner, men ok. Da kan du fortsette hvis ikke noen som vet om ordet. Det var bare en kommentar, du vil ikke svare på det. Da går vi videre. Skal ikke gå noe spesielt dypt inn i den foilen der, men det er i korte trekk en del tall, sånn som jeg snakket om i stad. Her ser dere til venstre områdene, helse, omsorg, oppvekst, samfunn og miljø og så videre. Så ser dere avvika her per første tertial. Cirka 2 millioner totalt i pluss som bunnlinje. Hvis vi går videre henover her, så ser dere for sant musa mi. Prognosen for 2021 i den tredje kolonna i midten der. Vi har en prognose på et merforbruk, sånn som tallet er nå, med et merforbruk på 8 millioner i helse og omsorg, 9 millioner i oppvekst, 2 millioner på det en kan kalle fellesområdet, altså lærling og IKT Agder, diverse utgifter innenfor fellesområdet. Der ligger også politikere. Og så er det da en stor pluss på finansområdet, og det er jo da knyttet opp imot det jeg nevnte med skatt i all hovedsak. Jo, et spørsmål, Jon. Hvor er kulturen i tabellen her? Skal vi se. Det ligger innbakt, skal ligge innbakt sammen med det som, eller skal ligge, det ligger innbakt sammen med det som er deres støttefunksjoner, stab, støtte og så videre, næring. Ok, og der skal det ligge, litt usynlig? Det er jo en utfordring, altså vi har jo ikke noen egen kultursektor. Selv om det er et eget kulturutvalg, så er det jo ikke vedtatt noe egen kultursektor.
det er det ikke. Nei vel. Nei, nei, ok. Petter, vil du kommentere noe? Ja, jeg ville kommentere det du kommenterte nå. Det er klart at dette er jo... Dette er et sånn system, en systemsak, som gjør at når du da går, dykker ned i det tallet, så vil da kulturen fremgå tydelig, og så vil vi finne en god løsning på dette etter hvert. Og så forstår jeg at det er litt utfordrende akkurat nå, men systemet skal bli bedre på akkurat dette, men det er en stor jobb for å rette på. Ja, takk. For jeg tenker det kunne kanskje stå da støttefunksjoner, inklusive kultur, og spesifisert i hvert fall den og de to andre sektorene. Men det får dere se på. Greit, da kan du fortsette, Jon. Da har jeg laget en foil her hvor bibliotek- og kulturtjenesten kommer frem med de tallene de har. Den første tallkolonnen er jo da årsbudsjettet. Så er det periodisert budsjett per fire måneder, og regnskapstall og differanseavvik. Det er relativt små minuser på begge enhetene. Tilsammen foreløpig minus 146 000. Vi venter vel at bildet fortsatt vil være noe sånn alla tidligere år, altså vi venter et mindre forbruk i kulturtjenesten og kanskje et lite mer forbruk i bibliotek, på biblioteksiden. Så, men det er små avvik, det er det. Da går jeg videre. Ja, jeg kan vise en til, og så gå tilbake igjen. Den her presentasjonen den kan jeg sende over til Karin eller noe sånt, så der får du som vedlegg til papirene deres. Men det er da den type tabeller som dere ser her nå, videre i presentasjonen for helse, omsorg og samfunn og miljø og så videre. Så jeg går ikke gjennom de. Den er jo lagd felles for alle råd og utvalg, så jeg tenkte å stoppe nå etter å ha kommentert litt rundt de med budsjettjusteringer. Kan den lages litt større den da, tabellen? Ja, det skal jeg se på om jeg kan få til. Ventebrillene der, ja. Jo større den blir, jo mer utydelig blir på en måte teksten og tallene kanskje, men okay. Ja, da får du vurdere. Da har vi den der. Det står litt mer beskrevet i selve tertialrapporten opp mot noen nummerering som vi har her ute til venstre under tabellen, så dere kan se det i tertialrapporten. Men rent praktisk så er det delt inn i fire deler, altså økte inntekter, reduserte inntekter, økte utgifter og reduserte utgifter. Og da en bondsum som går i null. Der er en del tekniske justeringer her, altså flytting av penger mellom områder, flytting av budsjettmidler mellom områder, som ikke medfører noe i realiteten noe ekstra. For eksempel så flyttes det 3 millioner til budsjettpost til å kjøpe iPader i skolen og så videre, fra oppvekstsektoren til fellesområdet for IKT. IKT Agder sender regninger sammen med den store regningen de sender, så rent praktisk så gjør vi det sånn nå. Så en del andre flyttinger, pluss noen justeringer i revidert nasjonalbudsjett, hvor vi da foreslår å gi de midlene til de områdene som Stortinget på en måte har sagt skal få de. Men hvis vi ser på det som kanskje reelt betyr noe her, så er det det som står her nummerert som 10, og det vil si de midlene herfra og ned, de områdene der. Der foreslås det av den forventet økte skatteinngangen, så foreslås det å omdisponere i overkant av 9 millioner kroner til oppvekstsektoren og helse- og omsorgssektoren. Oppunder 6 millioner til
helse og omsorg og cirka 3,5 millioner til oppvekst. Så er det noen områder som er veldig detaljerte på det, altså for eksempel er det noen enkeltsaker, spesialundervisning og så videre i oppvekst. Jeg skal ikke gå noe inn på skoler eller hva det er, men det er utgifter som ikke ligger der nå. Skolene generelt foreslås styrka med 2 millioner kroner. Det er ikke for å kunne øke bemanningen noe utover det de egentlig har, men det er for å dekke opp deler av merforbruket. Så har vi en budsjettpost, det er da altså til sammen i overkant av 9 millioner til de to sektorene, og så er det da, foreslås det da å ekstra bevilge 6 millioner 460 000 til det med lønnsoppgjør som jeg nevnte i stad. Og da vil det omtrent, eller det vil da spise opp det vi nevnte med forventet økt skatteinngang, som vi nevnte i stad. Det er essensen i de forslag til budsjettendringene som ligger her. Ok. Det er da ikke noen midler til kulturtjenesten eller bibliotek her, det er det ikke. Da har Erik André Albrecht, FRP, et spørsmål eller kommentar. Vær så god, Erik. Jo, takk. Jeg bare lurer på, du nevnte som eksempel da, ser det at det her blir flyttet kostnader for IKT-satsing på skolene fra oppvekst og til fellesområdet. Men jeg holder på å si, hvordan gjøres dette regnskapsmessig? Betyr det at kommunen driver intern fakturering ut i skolene for disse kostnadene, eller blir dette da på en måte en litt sånn usynlig skolekost som havner i en eller annen fellespott anonymt i en eller annen plass? Det er ikke noe intern fakturering, det er det ikke. IKT Agder drifter jo IKT-systemet for kommunene. Altså det er generelle med programmering og så videre, Windows og så videre. De drifter det og fakturerer eierkommunene sine etter en andel. Så har da oppvekstsektoren fått bevilget 3 millioner kroner tidligere til leasing av iPader og PC-er i grunnskolene. IKT Agder har ikke sendt en egen regning med, kall det den merkelappen på, men de spesifiserer hva som er hva, og så går den regningen på fellesområdet. Men det blir kodet etter sånn KOSTRA-kode, altså det er med funksjon 202, med at det er en skolekostnad. Sånn at når en da senere kommer inn i og skal sammenligne mellom kommuner og så videre, så framstår det som en skolekostnad. Så ja. Derfor ikke å splitte opp alle de regningene at IKT Agder har gjort det sånn. Og da flytter vi rett og slett bare budsjettmidlene over til det fellesområdet der hvor regninger kommer. Ja, men det vil ikke synes i regnskapet vårt, er det det du sier? Det vil ikke synes i regnskapet til Landvik skole for eksempel, eller Fevik skole eller sånn, men det vil framstå som en del av kostnadene på fellesområdet til kommunen og under fellesutgifter og IKT. Ja, men ser ikke det som et problem, at ikke vi på en måte får samlet skolekostnadene sånn at de kommer tydelig fram i budsjettene våre? Jeg mener, en ting er at leverandøren her fakturerer, holdt på å si, tjenester som går til mange sektorer på en felles faktura, men jeg bare vant til selv at den tar og splitter opp dette her og putter kostnadene på de budsjettene som faktisk bruker tjenestene og det som blir levert, sånn at man ser nøyaktig hva fakta kostnadene på drift, for eksempel en enhet, hva de kostnadene faktisk er. Så ikke det blir, jeg håper å si, det vi kaller overhead i det private næringslivet da.
Nei, for å svare konkret på det, så ser jeg ikke på det som noe problem. Når det gjelder den statlige KOSTRA-oppbyggingen, så er den bygd opp på en annen måte. Den ser ikke på hvor pengene brukes, den ser på hva pengene brukes til. Og de vil bli regnskapsført med en skolekostnad, det vil de. Sånn at hvis den da henter opp KOSTRA nøkkeltall for Grimstad og sånn, så vil det for eksempel da framstå at Grimstad bruker ca. 113.000 kroner årlig per grunnskoleelev, og da vil de her kostnadene være en del av det. Men det går an å splitte opp, det går an. Det er en del andre områder hvor det ikke blir gjort, eksempelvis skoleskyss. Det er ikke sånn at budsjettet for skoleskyss for Fevik skole eller Landvik skole ligger på de skolene. Det ligger felles på fellesområdet, men det blir kodet som skoleskyss og framstår som en skoleskysskostnad i kommuneregnskapet. Ja, det er akkurat det jeg på en måte bare ville få avklart, da, at det er sånn det fungerer. For det er litt, i hvert fall for vår del, da, i vår gruppe, så har vi sett det litt som et parti, at vi på en måte... Som et problem da, at både administrasjon og politikere sliter egentlig litt med å se totalkostnadene på de aktivitetene og de enhetene som vi drifter. Og at det vil være veldig greit at man får fallokert kostnader. Men takk for det. Takk for det. Det var opplysende. Ja, takk for det. Jeg har to spørsmål, Jon. Jeg har ikke tenkt å foreslå noen endringer i forslag til vedtak, men dette var jo behandlet både i oppvekst og i helse sosial i går. Og jeg vet at det var muligvis gitt noen forslag om en stilling til, i tillegg til de to i barnevernet, vel, som ligger inne der. Vet du om det, for eksempel i skolen, når du vet at noen stilling i PPT? Det var en representant i de utvalget som sa at det partiet Hanses ville komme tilbake til saken videre i behandlingen. Jeg oppfattet at det var snakk om endelig kommunestyre, men det ble ikke vedtatt noe. Ok, det var det ene, og det andre, det er helt nederst på tabellen der nå, jeg sliter litt med å se det, men det står det oppvekst og kulturoppvekst, kulturtjenesten, så står det minus, altså 28 millioner, er det vel, eller? Og så står det under bibliotek, minus 5. Du burde kanskje vite, men hva betyr det? Det som står som de to nederste radene der, det du nevner, det finner en igjen oppe på økte utgifter med den samme teksten. Så det er egentlig bare for å synliggjøre og at den da flytter ut de totale budsjettmidlene fra de to enhetene, fra det som tidligere var kultur- og oppvekstsektoren, og opp til det som er kommunikasjon, kultur og næring. Ok. Ja, men det var fint. Takk skal du ha for det. Da kan du fortsette hvis du har litt mer, kanskje. Det var egentlig det siste, det var den siste foilen jeg hadde tenkt å vise. Etter det så kommer da de der tabellene for de forskjellige andre områdene. Så jeg tenkte å stoppe der, og hvis det ikke, og eventuelt ta noen flere spørsmål hvis det er det. Er det andre som har noen spørsmål da, eller kommentarer? Hvis ikke så går vi til avstemning på innstillingen. Det ser ikke ut til å være, så da er innstillingen altså at, eller kommunedirektørens forslag til vedtak, kommunestyret tar først tertialrapport og orientering og vedtar endringene som kommunedirektøren foreslår for drift og investering. Og jeg tror vi kan gjøre som sist, Karin, men husk at de som da er enige i vedtaket, de faller seg i ro, og de som er imot, de rekker opp en hand. Kan vi gjøre det sånn? Og da stemmes det nå. Da ser jeg ingen hender, så det betyr at forslaget er enstemmig vedtatt. Takk til deg, Jon, for god orientering og svar på spørsmål. Ok. Skal jeg bare bla tilbake på... Da er vi på sak... Ja, ok, 2154, ja, i hvert fall, er det 2154?
4-8. Det var ikke feil på studiet hvis jeg surrer her nå. Men i hvert fall er det saken om forslag til nye retningslinjer for tilskudd til kulturformål. Og der har jo systemet vært sånn da nå at, at administrasjonen har hatt fullmakt til å bevilge 7000. Og beløp utover det skal være i, ha vært i kulturutvalget. Og så ligger det et forslag som er begrunnet fra saksbehandler på at det beløpet bør økes til 50000. Og det er det sikkert noen meninger om. Det ser jeg allerede nå. Jeg tror Erik var først. Erik André Albrecht. Vær så god, Erik. Ja, hei takk. Kanskje først kunne vi bare få vite hvor mye vi har igjen på den potten nå. Kommer noen saker senere, så kan det være greit å vite. Kan du svare på det, Karin? Du sendte ut en oversikt på fikseringssiden, men kan du ta det nå? Ja, jeg husker jeg sendte den ut oversikten i begynnelsen av uka, gjorde jeg ikke det? Jo. Som det var brukt ca. 90 000 der, før de sakene som ligger på bordet i dag. Ja. Hvis og det er det ca. 200. Ja. Ja. Jeg hadde både spørsmål og noen tanker rundt dette forslaget her da. Jeg ser det var gjort noen sammenligninger med andre kommuner og beløpsgrenser der. Men der var det liksom ikke nevnt hvor store de pottene var. Så jeg tenker at noen av disse kommunene er betydelig mye større enn Grimstad kommune, så jeg regner med at det totalpotten man har å bevilge fra her kanskje er litt annerledes enn hva vi har da, totalt 300 000 i året her i Grimstad. Er det kommet noen klager på behandlingen? At det er folk som føler de ikke blir tilgodesett riktig, eller ikke blir likebehandlet, lurer på? Og så lurte jeg på, for det sto litt i saken her om at det var, vi hadde litt dårlig score på dette med kunst og kultur, og blant annet antall kunstnere i Grimstad. Men jeg tenker akkurat disse midlene er vel ikke på en måte et verktøy for å på en måte skulle kunne regulere antall kunstnere i Grimstad. Det var det jeg tenkte. Sånn som jeg har lest saken, så for min del så synes jeg vi fortsetter sånn som det er nå, og at vi ikke behøver å gjøre noen endringer. Takk. Vil du svare nå, Karin, eller skal vi slippe til Hanne og Siri først? Nei, jeg kan jo godt si noe da. Jeg vet ikke om kunstnere føler at de er urettferdig behandlet, men det som vi ser er jo at når de kontakter oss, du kan sikkert Anita supplere hvis det er nødvendig, at det er jo en del som på en måte er kanskje litt sent ut med å søke, og da endrer de jo søknadsbeløpet sånn at vi kan behandle det på delegert myndighet i stedet for at de må vente på en politisk behandling, for eksempel. Og det betyr kanskje da at arrangementet blir skalert ned i forhold til hva de får i tilskudd. Så det er jo ett eksempel da. Ellers så tenker jeg at det er jo litt sånn at de tilskuddene som vi har og kan på en måte gi tilskudd til lokale og regionale kunstnere, er jo med på å legge til rette for at de faktisk kan ha en levevei i Grimstad. Så jeg synes jo ikke det er kanskje helt riktig å si at ikke det er med å regulere antall kunstnere. For det er klart, hvis de får tilbud om jobber og oppdrag i Grimstad, så vil det jo være en større sannsynlig for at de blir her, eller at de i hvert fall gjennomfører ting her. Så det er kanskje det jeg har å si forløpig da. Vi skal la ordet gå til Hanne da, Erik, etter noen kommentar, men så hører vi hva som sier først, er det greit? Ja, Hanne Bi-Lorensen-Sjol, Høyre, ja. Vær så god. Først så vil jeg si at det er litt uheldig i saken at det ble brukt Arendal som eksempel med 50 000, for jeg ringte kulturenheten der, og de har 1,7 millioner. 1 millioner i kulturfond og 720 000 i frie midler. Så det er jo klart de har en enormt mye større pott enn det vi har i Grimstad. I Lillesand ringte jeg også, og der er det sånn at administrasjonen kan benytte seg eller bevilge 10% av de frie midlene, og de har under 300 000 til arrangementer. Så de har jo under 30 000 de kan bevilge i året, så må politikerne gjøre resten. Jeg synes vi hadde 15 000 før, og vi satte ned til 7 000, og jeg synes det er en veldig fin løsning.
alle som får søknadene sine som er over 7000, de får en åpen søk, altså behandlingen er åpen, alle, hvem som helst kan gå inn og sjekke hvorfor de har fått eller ikke fått, og jeg synes det fungerer veldig fint sånn som vi har i dag. Takk. Takk til deg, det er det Siri Hoff, SV. Vær så god, Siri. Takk. Jeg har ikke så veldig mye å legge til, fordi at jeg er enig med Hanne og også Erik André, at 7000, at vi bør beholde det. Hvis vi tar 50000 og vi har 300000, så kan det virke nesten som man har lyst til på en måte å legge ned hele kulturutvalget. Da har vi så lite midler som vi kan gi til mange. Takk. Takk for det. Jeg har ikke rukket opp hånda, men jeg har tenkt litt også på det her. Noe, dere har et poeng. Jeg tenker at den jobben kulturutvalget gjør i forhold til åpenhet ut, kanskje, den er nyttig for oss. Og jeg tror den er ok også for å lage foreninger. Jeg hadde vel tenkt å foreslå et litt høyere beløp enn de 7. Lage et lite kompromiss, men eller heve det litt, kanskje til 10000 i hvert fall. Kanskje 20 år, tenker jeg, men nå hører jeg hvordan signalen er ellers i utvalget her, så jeg lytter. Prøver å lytte litt. Så jeg tenker vel sånn foreløpig. Men da er det Erik som har vett om ordet, og Siri igjen, er det sånn, Siri? Men Erik, André, vær så god. Ja, nei, i grunnen litt, jeg tenker bare 50000, det er alt for mye med en totalpott på 300000. Det er en sjettedel, det er 16-17% av totalpotten på ett enkelt vedtak. Så som Hanne sier, åpenheten er det ingenting i veien med. Alle har muligheten når det gjelder dette med, som Kari nevnte, at de er litt sent ute. Det gjelder jo andre frivillige lag og foreninger som også ønsker å kjøre i gang kulturarrangementer. At er de for sent ute, så er de for sent ute. Så det blir på en måte likt for alle som er interessert i å prøve å få noen midler herfra. Så tenker jeg det at hvis det ikke oppleves at konkrete problemer med den ordningen vi har, så behøver vi ikke. Altså, if it works, don't fix it, tenker jeg. Takk. Takk til deg. Da er det Hanne igjen. Vær så god, Hanne. Ja, jeg vil si også at jeg vet jo ikke hvor mange søknader det kommer som er for sent ute, men jeg vil jo tro de fleste kanskje søker tidsnok. Og de fleste søknader vi får er jo langt frem i tid, men det er jo klart, hvis det skulle være en slenge av og til, så er det jo ikke noe i veien for min del, i hvert fall at vi kunne av og til behandle en sånn en bare over en e-post. Vi trenger jo ikke ha et helt møte for å behandle en søknad hvis det er en sent ute. Nei, hvis jeg kan kommentere det, så har jeg vel også nevnt det både til Karin og til andre, at det har vel vi kanskje gjort, og muligheten er i hvert fall der. Men jeg vil foreslå at den grensen økes til 10000 fra 7. Og så håper jeg uansett hva resultatet blir her, at kommunestyret hører på oss og gjør som vi har vedtatt. Ellers så er det nesten ikke noe vits i med sånn delegerte greier til kulturutvalget. Så det håper jeg virkelig at vi jobber med gruppene våre. At her lytter de til oss som har skoen på og vet hvordan det fungerer. Men det skal vi jo ta i kommunestyret når de kommer. I hvert fall da. Hanne, vær så god. Ja, jeg lurte bare på hvordan du ville at vi skulle stemme for det, de som ønsker å stemme, eller jeg ønsker å stemme for at vi har det sånn som vi har i dag. Ja, da stemmer vi først over forslaget fra rådmannen, eller fra kommunedirektør, og så ser det ut som at det kanskje kommer til å falle, eller høres sånn ut. Og da stemmer vi over forslaget fra deg, Hanna, hvis du fremmer det, at vi opprettholder nåværende ordning. Jeg trenger vel ikke fremme noe, for det er jo sånn vi har det i dag. Jo, men du må det i forhold til at forslag og innstilling er en annen. Så noen må fremme et forslag om at vi opprettholder... Kan vi bare stemme imot innstillingen, vel? Hva sa du? Kan vi ikke bare stemme imot innstillingen? Jo, men jeg foreslår 10000, så har vi da to alternative forslag etterpå. Men Erik, vet om ordet. Vær så god.
Ja, jeg tenker bare til dagsorden. Vi kan stemme over innstillingen, og hvis den faller, så er det i grunnen status quo som gjelder. Men hvis du har et annet forslag, Julem, så får vi heller stemme over ditt forslag. Det vil være litt rart hvis vi stemmer over det som er. Hvis den første endringen faller, så får vi stemme over en alternativ 2 til endring som du har fremmet nå. Ja, jeg har det. Ja, det er mulig at du har rett, men jeg er ikke helt sikker på det. Men la oss høre hva Karin sier. Vær så god, Karin Løsaker. Forslaget er jo på en måte hele, altså retningslinjen i seg selv er jo nye, så det er jo ikke bare beløpsgrenser. Så det er jo viktig å presisere om man vil ha de gamle retningslinjene akkurat sånn som de er, eller man vil ha de nye retningslinjene med et annet beløp for delegert myndighet. Jeg tenker det er to forskjellige ting. Ja. Så må man eventuelt presisere hvis man vil beholde det forslaget til retningslinjer som jeg har kommet med nå, eller å bare endre beløpet, eller om man vil ha alt sånn som var før. Ja, det var en nyttig korrigering. Takk skal du ha. Da er det kanskje Hanne som er først. Ja. Hvis jeg ønsker å ha det sånn som vi hadde det før, så trenger jo ikke jeg å fremme noe forslag da. Takk. Jo, altså, du må det, tenker jeg, fordi at innstillingen er som den er, og hvis vi ønsker en annen ordning, så må vi fremme forslag om det, at det opprettholdes nåværende ordning, med, eller nåværende, altså nye retningslinjer med nåværende beløp. Men jeg ønsker å ha retningslinjen og beløpe alt likt som vi har i dag, så da trenger jeg jo ikke fremme noe forslag. Takk. Erik, vær så god. Ja, bare for å være veldig tydelig da. Det ene, selvfølgelig, eller, som jeg allerede har flagget tydelig, vi beholder beløpsgrensene sånn som de er i dag, og jeg ser ikke behov for å endre retningslinjene. Jeg vil beholde status quo på dette her, synes at dette fungerer helt utmerket. Vi behøver ikke fikse eller forbedre noen ting. Og da er det sånn at vi kan stemme over rådmanns forslag til vedtak, som er et forslag for endring. Og hvis det faller, så vi behøver ikke ha noe eget forslag for at vi skal ha det som er. Altså de som ønsker at det skal gjøres noen endringer på det vi har, det er det vi bør votere over, og ikke om vi skal beholde det som er, tenker jeg. Ok. Det er litt rart hvis vi skal drive oss og ha votering på det som er. Men voteringstema, det er nye retningslinjer og inklusive nytt forslag. Så hvis det da skulle falle, så står vi igjen egentlig med ikke noe forslag. Så jeg vil altså foreslå at hvis... Jeg trekker mitt forslag nå for å være enkelt. Jeg trekker det. 7000 ligger der. Og så stemmer vi over det nye forslaget fra rådmannen, satt opp mot forslaget om nåværende ordning. Og det må noen fremme. Ja. Må vi ikke da, Karin? Nei. Da er du misforstår, for jeg ønsker ikke å endre hverken på summen eller retningslinjene. Vi har alt likt sånn som det er i dag. Ja, det har jeg forstått nå. Derfor du fremme det forslaget. Jeg trenger ikke å fremme noe forslag, for det er sånn vi har det. Nei, du må fremme det forslaget. Så, det. Så hvis ikke du gjør det, så kan jeg gjøre det. Eller... Det må fremmes alternativt forslag til det som er i kartet. Hanne? Herlighet. Altså, nå sitter vi her på... Erik André Haure, vær så god, Erik. Ja, det er jo ikke sånn at hvis et forslag til endring, om det kommer fra kommunedirektøren eller andre, hvis det forslaget faller, så er det jo helt automatikk i at det som er fra før fortsetter. Vi har jo aldri praktisert det, hverken i disse utvalgene, eller i rådene, eller i kommunestyret, at vi skal være nødt til å fremme et forslag for det som er, hvis et endringsforslag faller. Jeg har opplevd det noe annerledes, og jeg vil faktisk fremme det forslaget om at vi opprettholder dagens retningslinjer, slik som de er, og da settes det opp mot forslaget fra administrasjonen. Ok. Ja. Kan ikke forstå annet at det må være riktig, for vi må ha hvis dette forslaget faller, så har vi ikke vedtatt noe. Så jeg fremmer nå det forslaget. Ja, Petter, du vil si noe, vær så god. Jeg vil bare si at når det gjelder de nye retningslinjene, så
ligger jo en del der rundt universell utforming og litt sånne ting som, som er nytt. Men dere må selvsagt stemme hva dere vil, og bare si at det, de er ikke helt like som de som var. Ok, men da, da gjør vi som jeg har skissert, og så får vi komme tilbake til saken og stemme måten videre når det kommer opp i kommunestyret. Ja. Så da er forslaget fra administrasjonen, som jeg har referert, det settes opp mot forslag om å beholde dagens retningslinjer. De som stemmer for rådmannens forslag, de viser stemmetegn. Ja, og de som vil beholde dagens ordning, de forholder seg i ro. Altså, de som stemmer for rådmannens forslag, de viser stemmetegn, og det stemmes nå. Der ser jeg ingen hender, og da betyr det at vi har vedtatt å beholde retningslinjene slik som de er. Så vil jeg forberede meg retten til å komme tilbake i kommunestyret i forhold til det som Petter nevnte. Ja. Karin, da har du fått med det. Fint, og vi går på neste sak. Nå må jeg bare opp på PC-en min her. Og den har vi... Jeg tror Petter holder oppe han. Ja, er det en gammel han, Petter, eller er du? Det er en gammel han. En gammel ung han. Og da er vi kommet til Torsken... Torsken kunstfestival, søknad om tilskudd, og da er innstillingen fra, ja det står rådmannen fortsatt da, men det får være så, at søknaden fra Nikolaisen 5-2 Hertz Hybrid og så videre sånn kunst om tilskudd Torsken kunstfestival innvilges med et tilskudd på 60 000, hvorav 10 000 er øremerket arrangementet for barn. Det er forslag til vedtak. Det er noen som ønsker ord i saken. Petter, vil du si noe nå, eller var det han som hang igjen? Petter? Nei. Det er hans gamle hånda. Ok. Hanne, vær så god. Hanne Lorentzen. Jeg synes jo det var ganske mye penger. Det som jeg undrer meg litt, eller lurer på om Karin kan svare på, for jeg så... Styden hadde lagt en oversikt over arrangementer som skal være i sommer, og der ser at de skal ha Torskenfestival. Så er det sånn at den festivalen blir gjennomført uansett hvor mye penger de får av oss da. Takk. Erik André kan ta kommentar før Karin svarer. Jeg tenker det Anita kanskje kan svare for hun er saksbehandler på den. Ja, men jeg vet ikke om Erik har et spørsmål først, da kan vi... Nei, ikke mye spørsmål, som Hanne sier, det er et betydelig beløp her, men det er jo mye innhold og mye tilbud den prøver å få til her. Så jeg kommer til å stemme for dette, synes det virker veldig bra. Jeg bare ser at det her mangler den tekst i forslaget til vedtak som vanligvis pleier å være med. Dette at det skal leveres rapport og regnskap, men det regner jeg med er en betingelse hvis de skal få tilskuddet. Takk. Da kan du svare noe hvertfall på det første, Anita. Ja, begge deler for så vidt. Nei, ikke... Mener, Anita, ja. Obel, vær så god. Arrangementene blir nok gjennomført, men da blir det jo på en måte på festivalens veldig reduserte egenkapital. Og det kan jo være at den nedskaleres, og det kan være at ikke det blir noe likevel. Det er på en måte, de søker jo om en betydelig andel av sitt totale budsjett. Så ja, det er jo en risiko man tar da, at hvis man gir mindre eller ingenting, at det blir mindre enn planlagt eller ingenting. Og blir det ingenting, så får du jo ikke penger heller, bevares. Og selvfølgelig det der med rapport skal vi jo få inn. Det er nok bare en glipp. Så det skal vi få inn. Det er fint, så når vi stemmer nå, så er det med krav om indirekt rapport. Ja. Erik, vær så god. Gammel om, beklager. Ja, da er det ingen flere som... Petter, er du med oss? Nei, den tror jeg henger igjen fra forrige. Ja, men du er der, eller? Ja. Det er det. Det er fint.
Nei, men da er det ingen flere kommentarer, ingen andre forslag. Så de som er enige i innstillingen om disse 60 000 og 10 000, derav 10 000 til barn, inklusive krav om å levere regnskap og rapport, de forholder seg i ro. Og de som er imot, de viser stemmetegn og vifter med en hånd. Stemmes nå. Da ser det ut som det var enstemmig for innstillingen. Og da er det bare ønske lykke til med festivalen. Skal vi se. Jeg skal bare lukke ned noe her. Skal vi se. Da er vi kommet til skral. Tilskuddet miniskral. Og det er da sak 21. Ja, 6162 er veldig lange saksnummer her, men det skal være sånn, kanskje. Og der er forslaget til vedtak at Sølvand og Skral om tilskudd til barnefestival Miniskal innvilges med tilskudd på 50 000 til gjennomføring av årets festival. Det må leveres en rapport med regnskap innen 4 uker og etter avholdt arrangement. Vær så god hvis noen ønsker ordet, og det gjør Erik André. Ja, takk. Veldig sprekt initiativ, så dette synes jeg høres veldig spennende ut, så jeg kommer til å støtte dette. Takk. Er det andre som ønsker ordet? Det ser det ikke ut til å være, og de som da er enige i innstillingen forholder seg ro, de som er imot viser stemmetegn. Det stemmes. Da var vel det også enstemmig. Og lykke til med festivalen. Og da er vi vel egentlig gjennom de sakene som skal forhandles. Og så har vi, skal vi se, bare fjerne den. Så har vi et par ting i forhold til orientering på slutten nå, om Skral, hovedfestivalen. Og også litt orientering fra Karin i forhold til Kortfilmfestivalen. Men Vi tar delegerte saker, natteravnene, tilskudd til premiering, referatsak, møte i arbeidsgruppa, samarbeidsavtalen, Østlandet museum, arkiv, IKS, hele årsmøtet 2020, som ble avlyst 2020, ja. Protokoll, representantskapsmøte Kilden og navnekomiteen for Grimstad sentrums innstilling. Den siste er i hvert fall en spennende sak, så den ligger vel som vedlegg til kommunestyret også. Men er det noen som ønsker ordet til de sakene? Hvis ikke, så sier vi at de er, heter det godkjent. Ja, gjør det. Og så er vi da, Karin, da kan du si litt om Skralfestivalen og de midlene som vi bevilget der, og litt endret premisser på festivalen. Så vær så god. Skal vi se, jeg skal bare finne den mailen som vi sendte ut her i går. Det er jo Skralfestival, de fikk jo 100 000, det ble bevilget i november i fjor. Og da fattet jo dere et vedtak om at de skulle gå til å dekke frivillig arbeid til lag og foreninger. Og så har de jo den mailen som dere har fått tilsendt. Blitt gjort rede for hvordan de har tenkt at de midlene skal brukes. Så de vil vel egentlig bare ha en avklaring for dere på om dere tenker at dette er innenfor det dere vedtok, så de kan betale ut det tilskuddet til dem. Det var vel egentlig det som var den saken med Skralfestivalen, de 100 000 de har fått et tilskudd. Jeg ser at hun nikker seg, men Hanna bedt om ordet. Vær så god. Ja, det var jo David som fremmer det forslag, og det var vel litt med tanke på at en del frivillige, eller en del idrettslag har jobbet tidligere, og så når det ikke har gått så bra for Skralfestival, så har de ikke fått de pengene som de har jobbet for. Og det har jo vært litt dumt når de har lagt ned så mye innsats der. Jeg forstod ikke helt hvorfor catering og sånn skulle gå til det frivillige, for å være helt ærlig, men kan du fortelle det? Nei, jeg vet ikke mer enn det som står her, men om det da er på en måte catering for de frivillige, altså om det da er mat og sånt til de frivillige, kanskje.
Men ellers så tror jeg Skradfestivalen har vært i kontakt med de frivillige som ikke har fått betalt for tidligere oppdrag. Så de har på en måte hatt en dialog der for å på en måte rydde og forsøke å gjøre ting godt igjen. Andre som ønsker ordet? Ja, Irena, vær så god. Ja, tusen takk. Nei, jeg forstod den e-post på den måten at de er litt usikre hvordan det blir i sommer, om de får bruke alle de pengene, og de vil beholde tilskuddet. Og så jeg synes at det er veldig sånne usikre tider, og ja, man kan ikke gi inn i aktivt tall, men jeg synes at det, folk burde la ja, mulighet å kose seg i sommer. Altså vi skulle ikke trekke noen ting fra dem, men selvfølgelig, ja, de må levere regnskap for det. Takk. Ja, da ser det ut som det er enighet om at de beholder disse midlene som er bevilget, og så det er jo ikke en sak vi skal stemme over, men vi får ønske lykke til med både den voksne skralen og den barne skralen. Da var det den ene saken, og den andre er Kortfilmfestivalen. Karin, du får si litt om den og Grimstad, hvertfall. Ja, det gjorde jo kommunestyret et budsjettvedtak om at kommunedirektøren skulle gå i dialog med Kortfilmfestivalen i god tid før festivalen 2021 for å se på hvordan festivalen kan opprettholde tilstedeværelsen i Grimstad. Og hvis ikke, så om da tilskuddet skulle reduseres forholdsmessig. Og nå var det jo egentlig helt til de gjorde styrevedtak 18. mai etter at de i mye frem og tilbake dialog med kommunedirektøren i forhold til smittevernregler i Grimstad og i Oslo-området, som jo er der som de fleste festivaldeltakere og arbeidere kommer ifra, altså mye av filmfolk er bosatt i det området. De hadde lagt til rette for en festival som skulle være hybrid med noe arrangement med filmtreff i Grimstad, og det ser vi at det er ikke mulig å få gjennomført med de restriksjonene som var på det tidspunktet de måtte ta en beslutning på hvordan festivalen 2021 skulle bli. Så nå blir det en digital festival styrt fra Oslo, men det blir visninger av kortfilmer og konkurranseprogram på 11 eller 12 kinoer i landet, og det blir skolesekktilbud i Grimstad, det blir skolekinoer, og det blir utekino i Kirkeeier til fredag, så det blir en delvis gjennomføring av festivalen i Grimstad. Så publikumstilbudet, det som publikum i Grimstad har brukt, det blir jo på en måte relativt godt opprettholdt, selv om ikke det blir festivalstemning i byen. Så etter litt frem og tilbake med dialog med Stein Julem og Beate, ordfører og kommunedirektøren, så blir tilskuddet til festivalen i år overført sånn som det pleier å være. De har gjort hva de kunne for å gjennomføre, men smittevernrestriksjoner har gjort det veldig, veldig, veldig krevende. Så det var bare en sånn orientering i forhold til det da. Takk for den. Og da har jeg ikke hørt at noen har noen flere eventuelle saker. Jeg skulle kanskje ha spurt om det til å begynne med, men jeg har en til som da slår jeg av innstillingen. Hva sa du nå, Karin? Nei, jeg har en eventuelt til. Ok, men Hanne, var det en kommentar til saken om kortfilmen? Nei, det var en eventuell sak. Ja, men da kan du ta den først. Ja. Jeg tenkte litt på Sankthans er jo en veldig fin institusjon i Grimstad, som jeg er ganske stolt av. Og der har det jo vært å Røde Kors konkurranse om hvem som er finest pinsesporter. Og i den forbindelse så lurte jeg på om kulturutvalget kunne for eksempel gitt Grimstad gavekort i en verdi av 5000 til de forskjellige båtene, for det synes jeg er en veldig fin skole som jeg synes vi skal holde på, som vi er stolte av. Takk. Ja, det tror jeg ikke kan stemme over nå, men du kan nevne at signalet er gitt, og så kan jo Karin vurdere, ta det med og vurdere det i forhold til de som måtte sitte på. Da tenker jeg det er naturlig at hvis de har behov for noen tilskudd, så tenker jeg det er naturlig at de søker, tenker jeg. Det kan være at de har fått sponsorer fra andre som jeg ikke har. De har søkt noen ganger tidligere, og da har de jo fått. Men jeg tenker at hvis de ønsker penger, så må de søke. Ok, det er en god idé, men tanken er god, Hanne, tenker jeg. Karin, da hadde du en sak til.